Ja, hallo, og velkommen til Rask Snask med Trygve. Jeg lovte jo en video av hvordan man lager dette her. Så skal vi se. Siden jeg har litt travlt nå, fordi jeg faktisk bare pause fra hjemmejobben min, så skal vi gjøre en kjapp video. Så dette blir liksom i virkeligheten, dette er litt mye smør. Skal vi ikke bruke så mye? Skal vi se her, jeg har nettopp fått på plata. Den var varm, gitt. Skal vi se her. Yes. Sånn, så da smelter vi smøret, selvfølgelig. Og så skal vi finne frem et desilitermål. Her har du et, vet du. Kjempebra. Sånn, se her. Dette er rask snask, vet dere. Se her. Så har vi dette her. 1 desiliter. 1,5. Cirka. Oppi der. Sånn. Det er godt hull på posen her. Hvis dere lurte på. Sånn. Så skal vi ha sukker. Jeg synes at 1,5 desiliter, det er mer enn nok faktisk. Da blir det veldig søtt. Men det her er jo faktisk snask. Rask snask. Så se her. Så da smelter man dette her. Det viktigste nå, den står jo på, som dere ser, den står på det varmeste. Og så bare smelter man det her så godt som mulig. Skal vi se, jeg må tilbake ganske raskt, så jeg håper jeg rekker dette her. Men jeg har jo sagt at det skal gå på 10 minutter, så da skal det gå på 10 minutter denne gangen også. Se her. Kan vi se. Så det viktigste som jeg tror da, jeg glemte å si at dette her, denne oppskriften, den er jo i beta-stadiet. Så den posten jeg gjorde på Underskog, det var jo liksom en invitasjon til beta-testing av dette her. Så nå skal jeg prøve å finne en Creative Commons som jeg skal legge denne oppskriften under. Jeg vet ikke hvis man kan ta, hva heter det, patent på oppskrifter uansett det. Men nå begynner vi å få opp varmen, ikke sant? Som dere kanskje ser. Så husk på å røre hele tiden. For det er viktig. Men nå kan dere se at nå begynner vi å få opp, komme dit vi vil. Når alle sukkerkrystallene er oppløst. Og dere kan se at det er litt mye fett opp her. Jeg kan sikkert ha litt mer havregryn, men det rekker jeg ikke nå. Det pleier ikke å boble sånn når man har tasse fett oppi her. Vi bare ser, yes. Sånn. Så vi bare lar den stå og få varmen litt til. Sånn. Denne platen er veldig rask også, så jeg er veldig flaks. Ellers så hadde jeg ikke rukket det på 10 minutter. Sånn. Se der. Og så, når man har kommet til dette stadiet, så tar man vann. Det er dette som er hele poenget med, se da, for nå, når man heller opp i bare litt vann. Sånn. Bare litt trenger man. Og så kan man røre den sånn. Og se da. For det som skjer nå, er at vannet fordamper. Og når det fordamper, det morsomme er at når man har helt på vannet, da løsner plutselig fettet. Det kan dere se her nå. Så plutselig løsner fettet fra havregrynet på en helt annen måte. Det blir en helt annen, hvis dere ser her, ja, det er jo ikke i fokus, selvfølgelig. Hvis dere ser her, ja, det ser vi ikke. Men nå plutselig, så blir det en helt annen konsistens på det. Og da pleier jeg å ha det på her, på plata, noen minutter til.
under kontinuerlig omrøring. Bare for å... Hva heter det? Bare for at det skal virkelig bli seigt og digg. Og ikke så klissete. Jeg prøvde tidligere med sirup. Og det funket ikke. For det blir alt for klissete. Og det er jo ikke greit man vil ha. Det er rask snask, holdt jeg på å si. Yes. Så nå begynner det å ligne på noe, for nå liksom begynner det å klumpe seg sammen. Så da kan vi skru av plate. Og skal jeg hente... Åja, nå har vi ikke noen tallerkener. Alle tallerkenene var skittende. Så var det en tilfeldighet for alle tallerkenene skittende. Så da må vi bare spise rett fra stekepanna. Og det er jo ikke så veldig gourmetaktig, men siden jeg må løpe tilbake til jobben min, som er hjemmefra, som sagt, så er det ikke noe annet valg i dag. Så det var jo dumt. Her prøver jeg å liksom fjerne slaskestempelet her, og prøve å fortelle om hvordan det interessante, hvordan havrene reagerer på høy varme og sånn. Men så blir det slaskemat allikevel. Men det får så være i dag. Sånn, yes, så nå kan dere se at nå har det fått rett farge. Skal vi se hvis jeg kan bare finne, justere litt her, skal vi se nå. Der, vet du, kan dere se. Her kan dere se at den begynner å bli sånn gyllenbrun, eller hva det heter på norsk. Og så litt sånn, den er litt sånn, hva heter det, sticky, hva heter det? Litt klissen. Er litt, litt sticky, som heter på engelsk. Da er den riktig. Og nå, når den her blir kald, så kommer den bli veldig crispy og veldig god. Og den er veldig god fortsatt. Det jeg liker er å legge den rett på kald is. For da blir det, hva heter det? Da smelter isen selvfølgelig. Og så blir det kjempegodt. Men jeg har ingen is nå. Så denne skal jeg spise bare for å holde blodsukkeret oppe når jeg sitter på jobb til klokka 6 i dag. Så får dere lyttere og tittere ha en fin dag, og så prøv dette hjemme. Men ikke for mye, for da blir det tjukke. Ha det godt!